Som klunner fra, så klunner finner du det litt til utenfor alt av de noen. Jeg gjør det, jeg får besøk om en gang her til Vann Falsen da. Her har vi alle fire godt samlet, og vi går til på siden i en runde da. Steinsdal tar det vel litt grann av med ro her da. Ja, nå er han ferdig med alt her, du trenger ikke å slappe av litt grann, men jeg er ikke sikkert han har fått deg, siden du har vært stolt der, jeg er ikke sikker over. Nei, han må passe. Nå er det dekk på inn her. Oppå har dekk på, dekk er på besøk på Steinsdal. Så lenge hun kjører, så har ikke hun tatt det. Stå og styrer Steinsdal da, nå spiller hun sammen. Stå og styrer, ja, ok. Steinsdal går ned på dekkby, og jeg kommer ned til hvert fall også. Dette blir en gold. Han kjørte bra oppe på Smådør da, fikk en femteplass der. Da er vi klare. Og her er det tettere ut, her er det mye, mye, mye tettere. Det er samme som vi har sett. Thank you.
mikrobilene som er med på Morvalar. Posti er også tur inn i Vøtverne. Livgård velger å bryte. Livgård er ferdig etter 100 meter. Ja, fikk så på at juling. Det stappet Kristoffersen. Begge golingene bryter etter 150 meter. Seier, og vi har Thomas Paulsen som kjørte inn til en A-plass i første gang. Ja, vi er klar, vi er i gang. Og det er rast ut her med Lasse Tykansen. Det
jakke på, så det ikke sånn der. Det var pausen som greide vel å gå i tet der, dere. Det er greit. Ut her da, Bekk i teten i hvert fall. Ja da, Bekk har ingen problemer med teten her nå. Og her med så var det bra. Kommer ut da, tar det, hemtet stigen, lang og brei utgang av stigen, så kommer det en gang. Not many days.
begynner å ryke av vinden som løp ned på gata. Ja, da har vi rast inn på deg, Anders Lannerud, i føringa. Det var godt krydd. Det er litt ikke start i første gang, og så... Vi har fått da litt mer aksjonen på India. Har du fått noe sett på for deg? Det var hyggelig.
alternativ spiller hvor det går i alternativet på denne runda. Vi får se, da jo. Yeah.
bakerste av Maribo, da Bråten er brei der og får da besøk av Maribo. Men fremme der er det mye som alle står mellom. Er to runder igjen, men jeg ikke har mye som alle. Stedsetter klatrer på Myking og har rett hjemme til å klatre på Myking. Thank you.
Oh.
forskjellen sitt da. Og da sier Øystein ja takk, Øystein ja takk. Thank you.
der også. Ledig opp på navnet. Langt ut da! Ingen er Martinsen, de jobber seg opp på en trea. Neste går på en fjerde. Dette tror jeg det skal bli mye moro på 500. Ja, sier og Steinsholt, er det god på Kirstenløs til den som er på. Er det Løstegård som går i alternativt, må de gjøre seg feil med det. Forfølge av Sivsir og Steinsholt. Ja, det er det trioen der på. Ja, du, har vi aldri regnet med dem der fremme. De skal nå jobbe seg frem nå. Det er Ove Gill, Roan Gillen som har fått en meter da, Roan Gillen. Fått en meter til 50 da. Og så går Tryl ut, og Løstegård kan svare igjen. Løstegård kan svare, og har vel ikke noen power gjort matchen til å svare nå. Og fremme til Martin Kjøtt! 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 Det er Sivert sin, det er plutselig Steinsson på fjerde! Og flaks at ikke Løvlig treffer Gilt der han bestående. Gilt her nå med Simen Løvlig i alternativsbordet. Da får den Sivesin i oppbordet. Og forbi opp av plass. Sivesin opp av plass. Og det er bare Svartisen som ligger frem og får kjøre fri der nå. Og så er Løvlig på Sivesin. Sier om Sivesin i to områder nå. Og det er Løvlig som er i seg nå. Og det er Steinsson som er i seg nå. Det er byte som har an nå.
Det er Kåsabrott som har fått ganske bra ledelse nå. Da har vi begynt for Neirol, så kommer Kristiansen. Kjører Kolstad-Bråten. Valgå fortsetter å kjøre etter å få veien min. Nå har hun tatt den med runden da. Det blir runde der. Byte som dere har plasset. Leirol på tre, og det er Kristiansen på en fjerde der da. Myta har ikke vært inne enda. Nei, har ikke det. Lever din farlig og en to bak der da. Kolstad-Bråten. Kolstad-Bråten hekter ikke kant, det er også Nalle, men bytte der inne, da er det oppe, Kristiansen forbi ut da. Leirer opp på banen, og Kristiansen på treene, og bytte på fjerde. Kolstad-Bråten da, inntil sin fjerde seng. Foran er Leirol, Kenneth Kristiansen på tredje, Granen på en fjerde. Og så får vi en myte til en femte valget til en sjette. Ja, Kolstad-Bråten, Bråten! Nå er Eivind nede på en fjerdeplass. Ja, da er dere på fjerde nå. Bak Maribo. Bak Maribo. Han må dra til fra noen meter nå, Jonas Nasset Jakobsen da. Thank you.
Det var første besøk her oppe, altså Jonas Dahlsen, de har fått det på Hongroland. Og Harstad Nordhøyke tar i fordagsløpet 2018. Her var det kamp helt inn. Tror jeg vi tok kvelden helt over mål.